Tett på. Shalom og vel møtt til å være med meg en halv time hvor vi kan dele Guds ord i sammen. Jeg sitter på arbeidsrommet mitt på Toft i Hurum hvor jeg bor, og jeg har funnet et ord som jeg tror du skal få med deg gjennom denne dagen. Men la oss aller først be sammen for denne stunden vi skal dele. Herre, jeg takker deg for ditt nærvær. Takk, Hellige Ånd, for din hjelp til å få lys over ditt ord. Takk at du skal velsigne det som skjer denne halvtimen. Jeg ber om at ordet skal få lov til å bli til velsignelse og hjelp. Takk at du skal være med i de forskjellige stuer i hjem. Alle de som følger programmet skal få lov til å oppleve at du virker og taler til dem gjennom ordet. Velsign de som arbeider med teknikken, slik at den også kan fungere som den skal. Vi takker deg for din godhet, for din nåde, din trofasthet. Takk for alle dine rike gaver og velsignelser som vi har fått del i gjennom Jesus Kristus. Og takk for ordet som du har gitt oss, Herre. Amen. Ja, jeg har lyst til å lese et vers fra det gamle testamentet, fra Bibelens første bok, fra første Mosebok, kapittel 26. Og der står det følgende i vers 18. Isak gravde opp igjen de brønnene de hadde gravd i hans far Abrahams dager, for filisterne hadde kastet dem igjen etter Abrahams død. Han kalte dem med de samme navn som hans far hadde gjort. Det er en interessant historie. For det første så får vi høre om Abraham, eller Abram som han først het. Og du kjenner kanskje historien hans. Han bodde med sin slekt i Ur i Kaldea, i Mesopotamia, i dagens Irak. Der hadde han det godt. Han bodde på et fruktbart sletteland mellom de to store elvene Eufrat og Tigris. Det var nok av grønt gress, og det var nok av tilførsel av vann. Men så kommer Gud til ham og taler til ham og kaller ham til å reise. Og til et sted som Gud ville vise ham. Og Hebreerbrevet 11, der står det at Abraham, han dro i lydighet til Gud uten å vite hvor han skulle komme. Så bare dro han av sted. Og han kom til Kanaans land i dagens Israel. Og kanskje han fikk en stor overraskelse der. Fordi han kom til et tørt land, og vi vet at Israel, det består i dag av 50% ørken. Og der kommer da Abraham med saueflokken sin, som er avhengig av mye vann. Hva skulle han gjøre? Og kanskje Gud hvisket ham i øret at Abraham, det er nok vann her, du ser det ikke, men det er her. Så det du får gjøre, du må begynne å grave litt, og så vil vannet komme. Og så forstår vi at han gravde opp brønner, og grunnvannet det kom fram, og det ble mer enn nok vann til han selv, til familien og til budskapen han hadde. Men så går det en tid, og så kommer fienden. Og fienden mislikte at Gud velsignet Abraham, at han lyktes i alle deler. Og de ville gjøre noe som kunne ramme hans slektninger hardt. Så de fylte igjen alle brønnene hvor det var vann. Og så ble det en krise i landet. En ny generasjon har kommet til.
Det er sønnen Isak, og han fikk problemet i fanget. Og han tenkte, vi trenger vann. Og så kanskje han fikk høre at, ja, men du må gjøre det samme som din far gjorde. For han kjente hemmeligheten til å skaffe vann. Han hadde alltid nok vann, din far Abraham. Og han var en klok mann, fordi han forsto at hvis han bare gjorde et lite stykke arbeid, så ville vannet komme. Han gravde opp brønner, og det må du også gjøre, Isak, kanskje han fikk råd om. I alle fall, Isak, han gravde opp igjen de gamle brønnene, slik at det ble vann. Og det var ikke bare Abraham og Isak som hadde fiender, men jeg tenker at denne teksten kan vi ha nytte av, du og jeg, i vår tid. Da er vi tilbake igjen etter enda et lite avbrudd her. Jeg snakket litt om fiender, og det var filisterne som rammet Abraham og hans slekt, og de fylte igjen brønnene. Og du og jeg, vi har våre fiender vi også. Og jeg tenker ikke i første rekke på mennesker. I Efeserbrevet kapittel 6 står det at vi har ikke kamp mot kjøtt og blod, men mot makter, mot myndigheter, mot verdens herskere i dette mørket. Men vi kan stå dem imot, og så kan vi bli stående etter å ha overvunnet alt, står det. Så det er viktig å være klar over at vi har en fiende, en motstander, tyven som er ute for å stjele, myrde og ødelegge. Men Jesus har kommet for å gi oss liv, ja, liv i overflod, står det i Bibelen. Så vi må håndtere fiendene, og det beste vi kan gjøre, det er også gå til motangrep, det vil si grave opp igjen de brønnene som fienden har fylt igjen i våre liv, i menigheters liv. Vann er jo viktig på mange måter, både du og jeg, vi har allerede fått i oss vann denne dagen, og vi trenger 2 til 2,5 liter vann drikke hver dag, i tillegg til alt det vannet vi trenger til personlige gjøremål, matlaging, personlig hygiene, og så videre. Og så vann er en veldig viktig ingrediens, og det er også et bilde på livet i Gud. Jeg tenker at kroppen vår, den er jo også forresten 50% vann. Så vann trenger vi på alle mulige måter. Og tilbake til det landet der Abraham og Isak levde, i Israels land. På tross av at 50% av landet fortsatt er ørken i utgangspunktet, så har de vann i Israel i dag. Og det er helt fantastisk å se at dette landet, som ligger der i Midtøsten i subtropisk klima, at de kan være med å velsigne nasjonene rundt med vann. Selv så henter de opp vann fra elven Jordan, det pumpes opp i fjellene, de har Genesaretsjøen som en fantastisk vannkilde som velsigner hele landet. Men ikke bare det. Det store ørkenområdet i sør, Negev-ørkenen, er i dag en blomstrende hage. Og grunnen til det er nettopp at man har grunnvann som man kan grave og hente fram, slik at man kan dyrke frukt og grønnsaker gjennom hele året, og vi får det i butikkene i Norge fra dette området. Så Gud har velsignet Israel, og de kan også avsalte havvannet i Rødehavet, så om du har vært nede i Eilat, så vil du se at det er store anlegg der, hvor de utnytter havvannet som er veldig salt, fjerner saltet, og så kan man få brukbart vann som man kan ha i husholdningen der nede. Og som det ikke er nok, så kan man til og med klare å få vann ut av luft. Man har funnet en teknologi hvor man får kondens og kan få vann ut av luft. Og denne teknologien sprer jødefolket i dag til mange land
i verden. Men, og det som skjer i Israel, det er jo helt fantastisk. Det som har skjedd der i de siste 100 år, det er et profetisk storverk som har skjedd. Jeg leste en gang at den amerikanske forfatteren Mark Twain, som har skrevet Onkel Tom sitt og mange kjente bøker, han var på reise i Midtøsten i 1867 og har skrevet en rapport fra sin reise. Og han var blant annet i Israel eller Jødeland, og han beskrev landet som en ørken, som det var helt ubeboelig. En ødemark, og han møtte den gang ikke et menneske på hele ruten, forteller han, og det var knapt et tre eller en busk å se noe sted. Slik var det i 1867, og så kommer vi dit i dag, så ser vi at landet, det er en blomstrende hage som Gud virkelig har velsignet. Og jeg har lyst til å bare ta fram en profeti i Jesaja-boken kapittel 35, som handler nettopp om det som i dag skjer i Israel, og som også handler om hvordan det skal bli i tusenårsriket når det blir etablert. La meg lese fra Jesaja 35. Der står det følgende. Ørken og tørt land skal glede seg, og ødemarken skal fryde seg og blomstre som en krokus. Den skal blomstre rikt og fryde seg. Ja, den skal juble av fryd. Libanons herlighet blir gitt den, Karmels og Sarons prakt. De skal se Herrens herlighet, vår Guds prakt. Og det står videre at vannkilder bryter fram i ødemarken og elver i ørkenen. Den brennende sanden skal bli en innsjø, og det tørste land til kilder med vann. Der sjakalene bor, der de hviler, skal det bli et sted for rør og siv. Og en hovedvei skal det være der, en vei, den skal kalles den helliges vei. Og vi kan også lese at ingen løve skal ferdes der, ikke noe rovdyr. De forløste skal gå der, og Herrens frikjøpte skal vende tilbake og komme til Sion med jubel, med evig glede over deres hode. Fryd og glede innhenter dem, sorg og sukk, de må rømme. Så det er en profeti som går i oppfyllelse i vår tid der nede. Det er viktig å få med seg, for vi tror at Jesus kommer snart, og at store ting skal skje. Men tilbake til vannet, for det står så mye om vann i Bibelen. Og jeg tenker på det som skjedde på den store dagen som er nevnt i Johannes 7:37, hvor han sier følgende Jesus: «Om noen tørster, han kommer til meg og drikke. Den som tror på meg, som skriften har sagt, fra hans indre skal det flyte strømmer av levende vann.» Dette sa han om den ånd de skulle få, de som trodde på ham. For ånden var ennå ikke gitt, for Jesus var ennå ikke herliggjort. Vannet, det er et bilde på den hellige ånd. Og jeg tror at det er viktig at vi bruker dette levende vannet fra den hellige ånd i våre liv. I profeten Joel, det tredje kapitlet, har vi jo den kjente profetien, hvor det står at det skal skje, sier Herren, at jeg vil utgyde min ånd over alt kjød. Deres sønner og døtre skal tale profetiske ord, deres gamle menn skal ha drømmer, og deres unge menn skal se syner, ja, også over treller og trellkvinner vil jeg utgyde min ånd i de dager. Og når ånden falt på pinsedag, så sier Peter om det at dette er det som er sagt ved profeten Joel. Så det som skal kjennetegne tiden før Jesus kommer igjen, det er at det skal være rikelig tilgang på vann.
i og med at den hellige ånd skal komme til i menneskers liv. Pinsevekkelse kaller vi det. Jeg tenker på det som skjedde i 1906 i Azusa Street i Los Angeles, da ånden falt, og mennesker begynte å prise Gud i nye tunger, og en ild ble tent på nytt, som fortsatt brenner over hele verden. Og det er interessant å se hvordan den hellige ånds bevegelse har bare utviklet seg og blitt mer og mer synlig og tydelig på denne jorda her. Fra en sped begynnelse der borte i Amerika den gangen, i dag så har pinsebudskapet gått over hele verden, og faktisk pinsevekkelsen er det størst, hurtigst voksende religiøse bevegelse på kloden. I 1980, har jeg lest, så var 6% av kristenheten det man kalte pinsevenner. I dag så regner man med at 25%, altså en fjerdedel av verdens kristne, de er åndsfylte pinsekristne, den hellige ånd griper tak, og man kan snart ikke telle lenger, man regner med at i alle fall 600 millioner mennesker tilhører pinsekristendommen i dag, og kanskje du også som følger programmet. Det vokser, og det skal fortsette å vokse i takt med at evangeliet blir forkynt, for det er også et endetidstegn som Jesus nevner, at dette evangeliet om riket, sier han i Matteus 24:14, skal bli forkynt for alle folkeslag som et vitnesbyrd. Og så skal enden komme. Så vi lever i åndens tidsalder. Du som følger programmet her nå, du kan bli fylt på nytt med den hellige ånd og ild. Og kanskje du har noe der inne som du har fått allerede. La det bare få strømme fram i ditt liv, denne kilden med vann som Gud har plassert i deg. I Johannes evangeliet så møter vi også den samaritanske kvinnen oppe ved Sykarsbrønn. Det var patriarken Jakob som en gang hadde gravd ut denne brønnen, og denne kvinnen, hun kommer der utenom åpningstid, og da er Jesus der også og møter henne. Og Jesus, han vet med en gang alt om hennes liv og levnet, hva som hennes bakgrunn, og han kommer i samtale med kvinnen og spør om hun kan hjelpe ham med vann. Og kvinnen blir jo overrasket over at en mann kan snakke slik til henne. Og så sier Jesus følgende: «Kjente du Guds gave? Og visste du hvem det er som sier til deg, gi meg å drikke? Så hadde du bedt ham, og han ville gi deg levende vann.» Kvinnen sier til ham: «Herre, du har ikke noe å dra opp vann med, og brønnen er dyp. Hvor har du da det levende vannet fra? Du er da vel ikke større enn vår far Jakob, som ga oss brønnen og selv drakk av den, og likså hans sønner og budskapen hans.» Og da svarer Jesus: «Hver den som drikker av dette vannet blir tørst igjen, men den som drikker av det vannet jeg vil gi ham, skal aldri i evighet tørste, men det vannet jeg vil gi ham, det blir i ham en kilde med vann som veller fram til evig liv.» Jeg vet ikke hvordan du har det i ditt liv. Lever du i en ørken, i et tørt land, åndelig talt? Kanskje du skal lære av Abraham og senere av Isak, som hadde en spade. Jeg har en lekespade her. De bestemte seg for å grave opp slik at vannet kom fram. Noe måtte fjernes først, som hindret vannet i å renne. Slik er det kanskje også i ditt liv. At du må gjøre en liten jobb, fjerne det som hindrer vanntilførselen, slik at du kan leve i Guds velsignelse.
grave opp de gamle brønnene som en gang var i funksjon. Kanskje du bor på et sted hvor det var levende kristen virksomhet. I dag er bedehuset nedlagt, menigheten er borte, og det er ikke noe åndelig virksomhet å snakke om lenger i byen eller på det stedet du bor. Kanskje det er du som skal ta spaden fram og begynne å grave og få vannet fram på ditt sted. Jeg arbeider med misjon, både yttermisjon og indremisjon. Og jeg opplever at noe av det vi gjør, det er å grave opp gamle brønner. Vi har akkurat nå gravd opp en gammel brønn, åndelig talt, på hjemstedet mitt, hvor jeg kommer fra, i Svelvik, hvor det tidligere var en rik kristen virksomhet. Og så ble bedehuset borte, og virksomheten, menigheten også. I dag så er det startet opp en kafé som heter Oasen, hvor det er mulig å få åndelig vann og få høre om Jesus, en brukt butikk. Og i misjonsarbeidet vårt i Østeuropa så graver vi stadig opp brønner, og levende vann, det flyter fram til nye mennesker. Vi graver opp nye brønner, og vi graver opp gamle brønner. Og det er hva Gud har kalt oss alle til, å fjerne hindringer slik at vannet kommer fram. Kanskje det trengs å graves opp i ditt hjem, i din familie, at det var en kilde, åndelig kilde i hjemmet tidligere, men så har ting kommet i veien, og så har det blitt tilstoppet, og så føler du at du lever i et ørkenland. Da er det på tide å ta spaden fram. Det er å be til Gud, det er å lese hans ord, og det er å være lydig og handle på hva ordet sier i ditt liv. I Salme 1 står det følgende, som er et ord til deg. Det står at salig er den mann som ikke vandrer i ugudelige folks råd, og ikke står på synderes vei, og ikke sitter i spotteres sete, men har sin lyst i Herrens lov, og grunner på hans lov dag og natt. Han og hun skal være like tre plantet ved rennende bekker. Det gir sin frukt i sin tid, og dess blad visner ikke. Alt det han gjør, skal han ha lykke til. Slik er det når det åndelige vannet får velle fram, og du tar til deg av det. Og Jeremias, han sier følgende, Jeremia 17, velsignet er den mann som stoler på Herren, og lar Herren være sin tillit. Han skal bli like tre som er plantet ved vann, og skyter røttene ut ved en bekk. Det frykter ikke når heten kommer, alltid har det grønne blad, det sørger ikke i tørre år, og holder ikke opp med å bære frukt. Det er det normale kristenliv. La vannet få komme fram. La den hellige ånd få lov til å fylle sinn og tanker og følelsesliv og lede deg, så du kan bli brukt av Gud i denne tiden her, og være full av kraft og frimodighet. Så skal Gud rikt velsigne deg, hjemmet ditt, familien din, og du vil alltid ha nok vann. Det står, Guds bekk er full av vann. Sørg for å drikke. Gud velsigne deg.